kan du ligge inntil stakene på den siden bortover. Ja. Men ikke kjøre dem ned. Kjør dem ned alle sammen. Ja, kjør dem ned. Skal ikke ha spor etter dem. Det er greit. Går han å skru av denne armen? Ja. Der, ja. Vann. Men vi kan bare kjøre rolig, tror jeg. Ja, kjør helt rolig til siden av grader ut. Ligger han inntil stakene, kan du ligge ute litt sånn. Ja, ja, vi ligger kjører midten, ja. Ene siden ut og andre tilbake. Men det er vann her. Ja. Så hvis det begynner å... Det er bare i gass. Da gir du på. Jeg løper. Løp.
Dette kul løype.